Hjertelig velkommen til kurs i Teams, tips og triks. Mitt navn Espen Føgstad. Jeg har satt sammen en serie med raske tips og triks i Microsoft Teams som ment for å gi deg nye ferdigheter, inspirere deg til å jobbe på nye måter eller minne deg om funksjoner som du kanskje hadde glemt eksisterte. Hver videoleksjon varer i omtrent ett minutt, slik at du kan hoppe rett inn i kurset og lære på kort tid. Kurset tar for seg temaer som Teams, kanaler, chat, møter og mye mer. Er du klar for å begynne? Vi ses i neste video.